Nå skal du få møte en norsk spion. Han glemmer aldri da han måtte velge mellom en selvmordspille eller en pistol. Pistolen, den har han fremdeles. Ja, jeg åpner døra i Gustavs gate 1 i Oslo, og der står en mann og peker på meg med pistol. Og så forklarer han kommer fra Stockholm, skal hilse fra Stockholm. Og så spør han om jeg vil organisere etterretningsarbeid i Gardermo-området og rundt Jessheim og Trandum. Det svarer jeg ja til med en gang. Så spør han om jeg vil ha cyanidpille eller en pistol. Og da svarer jeg pistol, for jeg synes det var litt mer eventyrlig. Jeg var jo ung og eventyrlig. Ja, hvis jeg ble tatt til fange av Gestapo, så hadde de torturredskaper som gjorde at det var veldig vanskelig å ikke tilstå. Og røpe ting. Derfor var cyanid et godt middel. 22 år gammel. Ja. Hva er grunnen til at du tek på deg den oppgaven her? Jo, jeg hadde stor lyst til å gjøre noe for det norske forsvaret. Og for London-regjeringen. Det var flere hendinger som motiverte Kåre Syltevik til å kjempe mot okkupasjonen av nazidiktaturet. En av dem var da han med egne øyne fikk se hvordan Hitler-regimet behandlet fangene sine. Jeg hørte en skuddsalve. Kastet meg på sykkelen i den retningen som skuddene kom. Syklet oppover, så hørte jeg nummer 2 skuddsalve. Og så nummer 3 like før jeg var ved stedet. Og da lå 3 russiske fanger med bar overkropp, bakbundet, og bakset i løse sanden med hodet ned. Så sto 3 sivilpersoner med rykende gevær. Jeg hadde nettopp skutt. Og de var sivile. Og graplaget, det vil si gravplass, Gardermoen Fridhof. Ja. Og det var borti der et sted. Men hvordan var det for deg å komme og se 3 døde mennesker som nettopp hadde skutt? Nei, jeg var observatør. Jeg tok det som jeg rapporterte det. Så det var av de ting major Linkart måtte stå til rette for. Det er helt klart. Hva skjedde med han da? Han dro til Haslemoen herfra da krigen sluttet. Og der ble han dømt. Og antagelig sendt til Sovjet. Eller skutt, jeg vet ikke. Syltevik ledet et nettverk av agenter og fikk dekknavnet Pettersen. Han brukte blant annet brev med usynlig blekk. Brevet så helt vanlig og uskyldig ut, men når du hadde en spesiell væske på det, så kom det fram hemmelige meldinger. XU gjemte også hemmelige meldinger i frimerket. Ja, det var et lite tegn nederst på arket om at da var det noe i høyre hjørne. Og da brukte jeg en vanlig penn, men med det blekket. Og strøk ikke hardt, men det gjaldt navn og ting som skulle være absolutt hemmelig. For hvis det ble plukket opp. Og så fikk jeg fremkallet væske, som jeg bare strøk over. Så kom da navn fram. Jobben til Syltevik gikk ut på å få tak i folk som var til å stole på, slik at de sammen med han kunne se så mye som mulig uten å bli sett. Det var å organisere fra
betjenesten rundt om i hele området. Og få inn meldingene og sende. Det var vel hovedoppgaven. Andre oppgaven var første hver måned å si hvor mange det var i området mitt. Hvor mange? Ja, mange tyskere som var der. Og så for meg da var det å rapportere om fly som kom og gikk, og hva for emblem som var på fly, og eventuelt bokstaver før og etter jernkorset. Det som var bak jernkorset var veldig viktig. Så jeg fulgte med på flytransporter. Når det var, og hva for retning det tok, hva for fly det var, og så videre. For det var jo den største flyplassen i landet da. Kåre Syltevik har fortsatt pistolen som han fikk i 1942. En gang så måtte han bruke den for å unngå at XU-nettverket kunne bli avslørt og opprullet. Det var en jeg hadde snakket med, som han kunne jobbe for meg. Og så hørte jeg at han hadde sagt, han visste noe, hadde han sagt. Og da brukte jeg pistolen, pekte på han og sa at dette er meget alvorlig, for det gjelder manges liv, så du skal ikke være med mer enn nå. Og han holdt kjeft. Hjemme på gården ved Gardermoen hadde Syltevik gjemt kofferter med våpen. Da han kom hjem en dag, så regnet han med at nå er alt over. Der hadde jeg 6 tyske håndgranater, sånn med skaft. Og 3 Husqvarna armépistoler. Veldig fine våpen, rekylfrie. Og det var 11 millimeter ammunisjon. Og så hadde jeg Browning og Smith og Wesson, og det var enda noe mer våpen. Og rikelig med ammunisjon. Og så hadde jeg etterretningsutstyr og noen lange lommelykter som kunne brukes under slipp. Det var det jeg hadde. Og så kom jeg gående her, og der på tunet lå det 2 mann på bakken med maskingevær 34, MG 34, og langt patronbelte. Så var det bare å gå inn i huset, og der var alle samlet. Og jeg måtte opp med armene opp mot veggen og stå i skråstilling. Stå i skråstilling der. Og så kjente de over meg at jeg ikke hadde våpen. Og så sa de at jeg måtte være med opp. For de hadde vært på rommet mitt og undersøkt. Dratt ut alle skuffer av kommoden unntatt 1. Den var låst, og det var øverste skuff. Og der var det millimeterpapir vi fant. Og kompass, linjal, tusj, svart tusjpenn og kartmåler. Og et gammelt rektangelkart, blant annet. Det var det jeg kom på i farten. Men ingenting var skrevet, så det var direkte avslørende. Men Oberfeldwebel, han sa, dette kan hvem som helst ha, sa han til løytnanten. Og han godtok vel på en måte det da. Men de holdt garden fra 9 om morgenen til over 4 om ettermiddagen. Og da gikk soldatene etter ordre rundt om og stakk i høygulvet med høygafler.
og undersøkte overalt. Her var det mye høy, Ja. og det var under her at jeg hadde kofferten gravd ned dypt i høyet. Og her gikk tyske soldater. Ja, her gikk de og stakk i høygulvet. Så akkurat her vi står nå, var litt tilfeldigheter, kløkt og flaks som gjør at du berget deg. Ja, kan si det. For det hadde ikke vært bra om de hadde funnet det. Hva tenker du om det nå når du står her over 75 år etterpå? Nei, at det var heldig. Og det var liksom en del av arbeidet mitt jeg gjorde. Så det var jo flaks at de ikke fant den. Det var det. Hva ville skjedd etter du ble arrestert? Nei, Gestapo ville ha torturert meg for å få ut hvem som drev dette her. Særlig var de interessert i hvem var over meg. Det greide ikke på grunn av organiseringen av XU, så greide ikke Gestapo å få ut sånt så lett. Da måtte de eventuelt fotfølge kurerer og se hvor det havnet. Men de greide ikke det. Så de hadde ikke noe håndfast da krigen sluttet. Hvor stor er sannsynligheten for at du ville bli torturert? Det var absolutt sikkert at det ville skje. Lauritz Sand i XU, han ble Norges mest torturerte mann. Han gikk under navnet Onkel og var av de første som startet XU. Han ble tatt i september 41 og torturert. Og jeg var til stede da det var avslutning på Blindern. Da ble han trillet inn av 2 sykepleiere. Og han holdt rullestol resten av livet. Hva tenker du om at du var kanskje centimeter unna å bli tatt? Og kunne endt opp i en sånn rullestol eller verre selv? Nei, jeg tenkte ikke noe mer over det. Det lå i kortene at jeg måtte ta risikoer. Men at forsiktighet var viktig. Jeg var ikke forsiktig nok. XU-nettverket var med på å avsløre Hitlers mest hemmelige og farlige høyteknologiske våpen. V1-raketten er forløperen til dagens kryssermissil, og V2 var verdens første ballistiske missil. Både kryssermissil og ballistiske missil ble brukt den dag i dag. Kåre Syltevik ante ikke hva hans agentkollega Sverre Berg drev med i Tyskland under krigen, men han har sett seg godt inn i hva kollegaen hans fikk til. Nei, jeg har lest i bok om det, og det er bok som Sverre Berg var med på personlig. Og han rapporterte Peenemünde at det var fabrikasjon i gang av V1 og V2. Og at det var stor produksjon. Det var masse fanger som drev der med arbeidet. Da sendte han en rapport til London om arbeidet. De ville ikke tro det til å begynne med. Enda det var spesifikasjoner med mål av rakett og sånn. Men de svarte at dere må ikke studere alders doktor X så mye, svarte de i Secret Service. Og da gikk det 1,5 år før de fikk se at det virkelig stemte det XU hadde meldt fra om. 1,5 år. Og i løpet av den tida så
produserte de V2 med styring delvis, så de kunne sikte inn litt mål, og fikk større rekkevidde i løpet av den tida, så de nådde London. Og i oktober 43, da smalt det. Som svar på telegrammet om Dr. X, så skrev XU tilbake at dette her, den dagen en rakett ramler ned i London, så vil vi høre om det stemmer med våre mål og vekt. Og da landet en bombe ueksplodert, og de fikk da rett. Og da sa de fortsett å studere Dr. X. Svart sikkerhetssøvn. De sendte 596 bombefly til Peenemünde for å utslette hele saken. Men markøren hadde ikke gjort så god jobb, så det var sydøstre del av fabrikken som gikk med i Peenemünde. Hva tenker du om at XU greide å få ut informasjonen om topphemmelig, høyteknologisk raketter? Jeg synes det var flott. Det var viktig. Veldig viktig, så Churchill selv gikk inn med brev. Det skulle litt til. Er du overrasket over at XU-folk greide det der? Ja, det er forbausende godt gjort. På samme måte, så i Drammen hadde vi Gunnar Kverk, som også var med i ledelsen siste halve året for XU. Og han greide da å formidle fra tysk hovedkvarter ved Drammen melding til fronten, vestfronten, at det var troppeoverflytninger, så mange mann ble sendt til vestfronten fra Norge. Da kom det takketelegram fra Eisenhower til Forsvarets overkommando i Stockholm. Under krigen ble arbeidet til Kåre Syltevik lagt merke til av den norske militære ledelsen. I et brev om han står det blant annet: hans rapporter har vært meget pålitelige og fyldige. Han sender feltpostnummer og offisersnavn med stor nøyaktighet, og jeg anser han som vår ubestridt viktigste mann. Syltevik fikk forsvarsmedaljen og kongens fortjenestemedalje for arbeidet han gjorde for motstandskampen. Hva kan vi som unge i dag ta med oss og lære av det han og XU har opplevd? Det er at øyne og ører må være klare overfor eventuelle fiender. Og at forsvaret må sikres. Hvis du skal komme med et budskap til unge, et budskap basert på all den erfaringen du har gjort, hva vil du si da? Hva er ditt budskap? At de må støtte demokratiet. Folkestyret. Og at ikke demokratiet må sovne når det gjelder forsvaret.